Ja, hallo og velkommen til denne videoen. Det er en solfylt dag i dag, selv om det ikke er noe sol på selve kameraet. Du ser kanskje jeg skinner inn litt fra siden. Mitt navn er altså Lars Haukeland, og jeg holder på med en videoserie om Efeserbrevet. For det er jo det som er menigheten sin skattekiste, vår utømmelige bankkonto som vi har på grunn av Jesus. Så, i dag er tittelen Kroppens enhet. Vi skal se på vers nummer 11 til og med 22 i kapittel 2. Og jeg har laget en disposisjon for denne videoen. Først så skal vi se på fremmedgjøring når en er adskilt fra Kristus. Og der skal vi innom to underpunkter, så er sosial fremmedgjøring og åndelig fremmedgjøring. Så skal vi se på enhet i Kristus. Og da skal vi se på to underpunkter igjen. Fred med Gud og hans folk og adgang til Gud. Og så siste tredje delen er da avsluttende oppsummering. Og det er jo da ikke min avsluttende oppsummering, men det er jo da Paulus sin avsluttende oppsummering på dette kapittelet her. Og da skal vi se på forent i Guds rike, forent i Guds familie og forent i Guds tempel. Så vi har altså en plan, eller jeg har en plan, og jeg har aldri peiling på hvor lang tid det skal ta. Men jeg håper at det ikke skal ta så mye lenger enn en halvtime å spille inn denne videoen. Ok, som jeg sa, Efeserne, det er menighetens skuldkiste, skattekiste. Det har jeg sagt nå flere ganger. Første tre kapitlene så ser vi hva den kristne er, altså hvem vi er. Og hva for noen ressurser vi har egentlig i Kristus og alle velsignelsene og arven og alt dette her. Og så vers 4-6, det er da hva den kristne skal gjøre, altså hvordan vi skal leve våre liv. Altså den syndige naturen som vi har jo en tendens til å bygge barrierer mellom folk. Og det ser jo vi skjer i dag, og vi så at det skjedde på Jesus sin tid også. Tidligere, på Bibelens tid, så noen ned på slaver, noen så ned på kvinner, og jødene, de så egentlig ned på alle som ikke var jøder, alle som det vi kaller for hedninger, da. Det er liksom alle de andre nasjonene. I dag så handler det jo om altså brevet til Efeserne. Det er jo skrevet til Efesos, som da er grekere, kan du si da. Det er sånn, til og med i dag noen kaller Hellas for Grekenland. Før så het jo Lille Asia. Dette med at jødene og grekerne kunne bli forenet i Kristus, det var noe kjempestort. Og vi ser jo det at når Guds ord kommer, og folk kommer til Jesus og blir frelste, så ser vi det at disse forskjellene forsvinner. Jeg leste om en amerikansk menighet som hadde mange forskjellige stammer som var medlemmer i denne menigheten. Og vanligvis så var jo disse stammene, de var jo i krig og slåss og hatet hverandre. Men når de kom sammen i en menighet, kom sammen under Guds ord, så var det fred mellom dem. Er ikke det fantastisk hva Guds ord kan gjøre? Du kan møte mennesker som er fra helt motsatt side av jorden, og så har de samme troen på Kristus som du har, og jeg har. Fantastisk. Vel, jeg må begynne på nummer 1. Fremmedgjøring når en er adskilt fra Kristus. Det er altså Efeserbrevet kapittel 2. Vi skal begynne med vers nummer 11. Der står det: husk derfor at dere
en gang var født som folkeslag, slike som kalles uomskårne av dem som har navn etter den omskjærelse som er gjort på kroppen med hender. Husk at dere på den tiden var utenfor Kristus, utestengt fra Israels borgerskap og fremmede for løftets pakter. Dere hadde ikke noe håp og var uten Gud i verden. Men i Kristus Jesus er nå dere som før var langt borte, kommet nær ved Kristi blod. Han er vår fred, han som har gjort dem begge til ett, og som brøt ned skilleveggen som sto imellom. Dette gjorde han da han ved sin kropp avskaffet fiendskapet, den lov som kom med bud og forskrifter, for i seg selv å skape et nytt menneske av de to, og på den måten skape fred. Slik kunne han også forlike dem begge ved Gud i en kropp ved korset og ved det drepte fiendskapet. Han kom og forkynte evangeliet om fred for dere som var langt borte, og fred for dem som var nær ved. For ved ham har vi begge adgang til vår far i en ånd. Derfor sier dere ikke lenger fremmede og utlendinger, men medborgere med de hellige. Derfor er dere ikke lenger fremmede og utlendinger, men medborgere med de hellige, og dere hører til Guds husfolk. Dere er bygd opp på apostlene og profetenes grunnvoll, og Jesus Kristus selv er hovedhjørnesten. I ham blir hele bygningen føyd sammen, og den vokser til et hellig tempel i Herren. I ham blir også dere bygd opp sammen med de andre til en bolig for Gud i ånden. Mange vers der, og jeg liker jo å bare se på ett vers om gangen og gjerne holde på en time med dem, men jeg skal forsøke å holde meg til rundt en halvtime, sikkert litt i overkant av en halvtime. Altså, Efesos var i Lille Asia, det er det som vi i dag kaller for Hellas, noen kaller det for Grekenland, og det var jo en stor barriere mellom jøder og grekere. Og dette mysteriet i Kristus, eller Kristi mysterium, som det står, det var altså det at både hedninger, eller grekere, og jøder kunne bli frelst. I kapittel nummer 3, der vi fremdeles i Efeserbrevet altså, vers 4-6 sier: «Av det jeg har skrevet, kan dere, når dere leser det, forstå at jeg har innsikt i Kristi hemmelighet. Dette mysteriet ble ikke gjort kjent for menneskenes barn i tidligere slekter, slik det nå ved ånden er blitt åpenbart for hans hellige apostler og profeter, nemlig at folkeslagene, eller grekerne da, er medarvinger. De hører med til den samme kropp og har del i hans løfte i Kristus ved evangeliet.» Så dette her var noe helt nytt. Ikke noe hint til dette her i Gamle Testamentet, kan du si. Og i Galaterbrevet, kapittel 3, og vers 26-28, så står det: «For dere er alle Guds barn ved troen på Kristus Jesus, for hver og en av dere som ble døpt til Kristus, har ikledd dere Kristus. Her er hverken jøde eller greker, slave eller fri, mann eller kvinne, for dere er alle en i Kristus.» Er ikke det fint? Er ikke det fine ord? Så dette store mysteriet da er at vi er alle en del av Kristi legeme. Altså Jesus er da hodet, og vi er alle lemmer på denne kroppen, som da er menigheten eller kirken, hvis du foretrekker den betegnelsen. Nå, vi må huske at vi er alle forskjellige, og dette er særs viktig når vi skal vitne til noen om Gud eller om Jesus. Så har vi forskjellige kulturer, vi har forskjellige tradisjoner, og det må vi være klar over når vi skal jobbe med noen. Da må vi liksom
jobbe med å tilnærme oss denne kulturen, sånn at jeg sier ikke det, at vi skal ta til oss og må gjøre akkurat som alle andre gjør hvis de gjør noe så syndig. Det sier jeg ikke. Men jeg sier det at vi må forstå dem, vi må vite hvor vi kan møte dem. Og først så var det jo bare jødene som var Guds folk. Når hedningene kunne også bli frelste, så var dette en kjempestor omveltning. Du husker kanskje Peter i Apostlenes gjerninger kapittel 10, når Gud i en drøm lot et stort klede falle ned, en stor duk med masse mat på, og dette her var noen dyr som var urene. Og Peter sa, nei, nei, jeg vil ikke spise noe urent, men det var Gud som sa at han skulle spise. Og endelig, så etter en stund, så gikk det opp da for Peter at det Gud forsøkte å vise han var det at hedningene også kunne bli frelst. Og dette var en veldig stor omveltning for jødene, siden de var liksom Guds utvalgte folk. Og dette til tross for misjonsbefalingen. Du kan gjerne lese han selv i Matteus 28, vers 18-20, eller Markus 16, 15, eller Apostlenes gjerninger 1, 8. Vi finner det over hele der. Så finner vi denne misjonsbefalingen, at vi skal ut og gjøre alle folkeslag til disipler. Vi skal ut og til hele verden, til alle mennesker. Gud, han gjorde Israel til hans utvalgte folk. Og jeg tror det er to bestemte grunner til dette. For det første så ville han at verden skulle se at de ikke levde og handlet som andre mennesker. De var spesielle, de fulgte Guds lover. Og det andre er at han ville at de skulle være adskilt fra andre mennesker. Helt fra skapelsen av så skilte Gud mørket og lyset fra hverandre. Og det at vi skal være adskilt, det betyr ikke at vi ikke kan vitne til det selvsagt, men altså, vi skal ikke være som de som er i verden. Så Gud har laget strenge regler om klær som skulle ha på seg, om mat som du skulle spise, om ekteskapet, med mange seremonier og lover. Dette gjorde at jødene ble et spesielt folk som var helt ulikt alle andre. Og vi som kristne skal også være helt ulike alle andre. Når profeten Jonah, han leser vi om i Gamle Testamentet, når han viste denne holdningen mot hedningene, når han ble sendt til Nineve. Jeg husker kanskje det at han dro vekk fra Gud, og så ble han kastet over bord fra båten han var i, eller skipet, og ble slukt av en fisk og var i fiskens buk i 3 dager og 3 netter. Og så, når han endelig da ble kastet opp på landet, da, så sa han igjen, ok, jeg skal gå til Nineve og tale til disse hedningene. Og når disse hedningene i Nineve omvendte seg, og sa de at de skulle sørge, og de skulle tilbe Gud, og de skulle gjøre det som var riktig, så blir han sint. Han satte seg ned og furtet, og til og med ville dø, så gale var det, fordi at disse hedningene hadde omvendt seg, og disse hedningene, de, altså, jøder, for jødene, så var jødene så mye høyere oppe enn hedningene, fordi at de var Guds utvalgte folk, og de så ned på andre folkeslag. Når jødene var ute og reiste, så ville de riste støvet av seg når de hadde vært utenfor Israel og kom tilbake igjen til landet sitt. Og dette gjaldt jo til og med hvis de dro til Samaria. Da ville de også riste støvet av seg. Det er jo en spesiell historie.
Men gjennom Bibelens tid da, og frem gjennom historien, så har jødene hatt et økende fiendskap mot andre nasjoner. Når vi kommer her til kapittel 2 i Efeserbrevet og vers 11, så står det: «Husk derfor at dere en gang var født som folkeslag.» Det sier «husk derfor». Og som sagt, når det står «derfor», så må du lese det som står ovenfor for å finne ut hvorfor det står «derfor». Og grunnen «derfor» er jo det som vi har lest om i vers nummer 1-10 i den forrige videoen. Og på grunn av alle disse velsignelsene og arven og alt dette her som vi har i Kristus, så må vi huske å være takknemlige. Men husk derfor, står det. Og så har vi her, vi har da først en sosial fremmedgjøring. Vi snakker om uomskårne hedninger. Husk hvem de var før de kom til troen. Husk derfor at dere en gang var født som folkeslag, slike som kalles uomskårne av dem som har navn etter den omskjærelse som er gjort på kroppen med hender. Så omskjærelsen har jo vært veldig viktig for jødene. Det er liksom et tegn på at de er en jøde. Men, og det er kanskje viktig å få med, at omskjærelsen har aldri vært et tegn på et personlig forhold til Gud. Men husk det at jødene hadde for det meste et nasjonalt forhold til Gud. Og hvis du ser på Abraham ble frelst før han ble omskåret. Så dette med at den er omskåret betyr ikke at den er frelst. Det betyr ikke at den har et personlig forhold til Gud. Men det var snakk om en sosial fremmedgjøring. Men så var det også snakk om en åndelig fremmedgjøring. Og dette her er mye viktigere. Selv om det ikke var noen moralsk forskjell på jøder og grekere, så handlet Gud annerledes med jødene. Det var de som hadde fått lovene, og vi skal mer inn på dette her senere. Men vi ser i vers 1-11 av kapittel 2 at det var ingen forskjell på jøder og grekere. Noe som kanskje var vanskelig for mange jøder å forstå, men dette brevet var skrevet til de kristne i Efesos, og de var jo da i Hellas, eller i Lille Asia, så det var jo sikkert jøder til stede der også, men det var sikkert også folk som ikke var jøder. Nå, holdningene var adskilt fra Gud hos hedningene på fem forskjellige måter. Nei, ikke holdningene, altså, men hedningene da, de var adskilt fra Gud på fem forskjellige måter, så jeg vil ta det før jeg går videre. Det første står her: husk at dere, vers nummer 12, husk at dere på den tiden var utenfor Kristus. De var utenfor Kristus. Kristus var jo Messias. Messias var lovet til jødene, ikke til hedningene. Og han måtte først komme til sine egne og bli avvist av de før han vendte seg ut mot alle andre folkeslag. Så de var i begynnelsen, så var de utenfor Kristus, står det. Nummer to, de var utestengt fra Israels borgerskap. De var utestengt fra Israels borgerskap, eller de var utestengt fra Israel, da kan du si nasjonen. Og det er jo det at Israel, de hadde jo for det meste et teokratisk styre, i stedet for et vanlig styre av mennesker, sånn som de fleste andre nasjoner hadde. Det var Gud som liksom var overhodet til nasjonen, ikke en konge. Ja, de hadde jo konger en stund, og vi så jo hvor godt det gikk. Men Israel på Jesu tid og før kong Saul, så var jo Israel
teokratisk. Det var styrt av Gud. Og Gud hadde sine dommere, eller profeter, eller forskjellige da, som ledet nasjonen. Og selvsagt, når grekerne og hedningene var utestengt fra Israel, så er jo det at de var utenfor, de fikk ikke komme inn egentlig sånn i Israel, selv om Gud sa at han skulle ta godt vare på gjestene som kom i huset, og være høflige og gjestfrie. Så var Israel ganske fiendtlig overfor andre nasjoner. Nummer tre er, de var fremmede fra løftets pakter. Det står fremmede for løftets pakter, ja. Og paktene, vet vi, paktene, de gjorde jo Gud med Israel. Det var Israel Gud laget pakt med, helt fra Abrahams pakt og opp igjennom så har Gud laget pakter, Davids pakt og så videre, med Israel. Men når vi kommer til Nye Testamentet, så kommer jo Jesus med noe som heter den nye pakt. Unnskyld meg. Og da ser vi at da ikke alle paktene bare lenger til Israel, men da kommer også det en pakt som gjelder alle folkeslag på hele jorden. Nummer fire, dere hadde ikke håp. De hadde ikke håp. Håpet var jo i jødenes Messias. Det var Messias som skulle redde jødene. Det var Messias som skulle bringe håpet til nasjonen Israel. Og dette hadde i dag ikke grekerne. De hadde ikke samme håpet som jødene hadde. Og så står det til slutt der i vers 12, og var uten Gud i verden. Nå betyr ikke dette her at grekerne ikke trodde på guder, men de trodde på flere guder. Og når Paulus talte på, vi ser, på Areopagos, så ser vi i kapittel 17, altså han var altså i Aten, kapittel 17, vers 22 og 23, så står det, der sto Paulus midt fram på Areopagos og sa, «Atenske menn, jeg ser at dere i alle ting er svært religiøse. For da jeg gikk omkring og så nærmere på helligdommene deres, fant jeg også et alter med denne innskriften til en ukjent Gud, en dere altså tilber uten å kjenne. Ham forkynner jeg til dere.» Så grekerne, de hadde mange guder, men de hadde ikke den ene og sanne Gud. Han hadde de ikke. Så de var uten Gud i verden på den måte, at de ikke hadde den virkelige guden, men de ba til alle mulige andre guder. Vet du hva? Gud har faktisk aldri avvist hedningene. Men hedningene som helhet har jo i alle tider avvist han. Da kommer vi over til enheten i Kristus, og da er det jo vers 13 til og med 18. Jeg har jo lest gjennom alle versene, jeg skal ikke lese gjennom de nå igjen. Men vi kommer da til vers nummer 13. Men i Kristus Jesus er nå dere som før var langt borte, kommet nær ved Kristi blod. De som tidligere var utenfor, som vi leste tidligere, de har nå kommet nær her i vers 13. Og dette med langt borte, det er en vanlig måte å beskrive hedningene på for jødene. De var liksom noe som var langt vekke, så de ikke klarte å relatere seg til. Men så kommer altså denne nye pakten ved Jesu blod, og så kan de, grekerne og hedningene,
de kan nå få nærhet, åndelig intimitet med Kristus. Første Korinterbrev. Første Korinterbrev, kapittel 1, og vers 24. Så skriver Paulus, men for dem som er kalt både jøder og grekere, forkynner vi Kristus, Guds kraft og Guds visdom. Så det ble forkynt, Kristus ble forkynt både til jøder og til grekere, og grekere kunne også få dette samfunnet med Jesus. Og årsaken til alle konflikter er jo synd, og en perfekt helligdom skaper jo harmoni. Så når vi kommer til troen på Kristus, så blir disse barrierene, de blir liksom fjernet. Og vi får denne enheten i Kristus. Ok, så er det der dette punktet, fred med Gud og hans folk. Nå, hvis du leser vers 14 til og med 18, så er det her i kapittel 2 i Efeserbrevet, så er det bare ett pronomen. Det er autos, han. Hvis du leser om igjen fra vers nummer 14, han er vår fred, han som har gjort begge til ett, brøt ned skilleveggen som sto imellom. Dette gjorde han, da han ved sin kropp avskaffet fiendskapet. Og det, når du fortsetter å lese der, så er det er han, det er han, det er han. Og hvem er han? Jo, det er Kristus. Det er Jesus Kristus. Bare Jesus er vår fred. Bare i Kristus har vi arven. Bare i Kristus har vi disse åndelige velsignelsene. Synden er fienden for all fred og harmoni. Og synd kommer bare det er den som bringer oss problemene. Men så får vi fred da, når selve dør. Når selve, det høres ut nå som jeg holder på å snakke sånn psykologi her, når jeg snakker om selvet, altså selve personligheten vår dør. Galaterne kapittel 2 og vers 20 sier, jeg er blitt korsfestet med Kristus. Det er ikke lenger jeg som lever, men Kristus lever i meg. Det livet jeg nå lever her i kroppen, lever jeg i tro på Guds sønn, han som elsket meg og ga seg selv for meg. Ja. Når det fortelles en historie fra 2. verdenskrig, da noen amerikanske soldater gikk til angrep på noen tyske soldater, som hadde da forskanset seg i et gårdshus. Og familien som bodde i dette gårdshuset, de hadde flyktet til en låve som var på utsiden. For dette var en gård, altså. Og så hadde de en 4 år gammel jente. Og hun ble så redd av alle smellene fra riflene og geværene, at hun plutselig, så løp hun bare ut av låven, og så løp hun ut rett mellom tyskerne og amerikanerne. Så det at de sluttet å skyte når de så denne 4 år gamle jenten som kom løpende. Og da når hun var løpt vekk, så fortsatte de å skyte. Så faktisk den lille jenten på 4 år, hun brakte fred i noen få minutter når hun løp gjennom der. Tenk på det at Jesus kom til verden som en baby, og når han døde på korset, så laget han fred for oss. Han brøt ned skilleveggen, står det i vers nummer 14. Han forente de to gruppene. Før så hadde vi jo lovens tidsalder, men nå så kommer da nådens tidsalder, eller noen kaller det også kirken eller menighetens tidsalder. Og det er en helt annerledes måte Gud nå handler med mennesker på.
Så Jesus, han skapte et nytt menneske av de to, står det i vers nummer 15. Og det greske ordet her, kaino, det betyr ferdiggjort. Og dette er da et ord som da kan brukes for eksempel om en ny bil som ruller av rullebåndet i fabrikken. Det er helt ferdig. Og dette nye mennesket, det er helt ferdig, skapt av Kristus. Og så har vi da adgang til Gud. Efeserne kapittel 2, som sagt, og vers 18, skal lese det. For ved ham har vi begge adgang til vår far i en ånd. Nå, dette her trenger jeg ikke si så veldig mye om, men vi har altså tilgang til Faderen. Vi har tilgang til Faderen ved ham som er Kristus, i ånden, så da er den hellige ånd. Så her har du faktisk hele treenigheten til stede her i vers nummer 18. Og vi har tilgang i Faderen fordi at treenigheten jobber sammen på denne måten. Ok, la meg da gå over på disse avsluttende oppsummeringene, så da er fra vers 19 og ut kapitlet. Det står at derfor er dere ikke lenger fremmede og utlendinger, men medborgere. Vi er medborgere sammen. Både jøder og grekere, eller hedninger om du foretrekker det. Vi har samme tro, vi har samme Gud, og vi er en åndelig familie. Og alle så har vi himmelen som mål, og der i himmelen så skal vi bo sammen. Så jeg håper det at vi klarer å komme overens her på jorden, for ellers så vil vi ikke klare å komme overens i himmelen. Nei, det vil vi jo selvsagt gjøre, for da er jo det ingen synd, og alt er perfekt. Så det vil vi jo klare. Men vi ser jo det at i menigheter nå, sant, så kommer vi gjerne fra forskjellige land og forskjellige kulturer. Og vi har det kjempefint sammen, fordi at vi har Gud, vi har Jesus felles. Jeg vil avslutte da med tre metaforer som nevnes her. For det første så er vi forent i Guds rike. 19. Vers 19, del A. Derfor er dere ikke lenger fremmede og utlendinger, men medborgere med de hellige. Ok? Så vi er blitt ett i Jesus Kristus. Vi er blitt medborgere sammen med de hellige. Og de hellige, det er jo alle de som har trodd på Jesus noensinne. Så det blir stadig flere av oss. Men dette er alle de som har trodd på Jesus da. Og det er ingen fremmede i riket som plutselig kommer inn der og liksom, hei, hvor kommer du ifra? Hva gjør du her? Sånn er det ikke. Filipperne kapittel 3 og vers 20 sier, men vårt borgerskap er i himmelen, og derfra venter vi også med iver på frelseren, Herren Jesus Kristus. Vi hører til i himmelen. Vi er forent i Guds rike. Og nummer to, vi er forent i Guds familie. Det er siste delen av vers nummer 19. Og dere hører til Guds husfolk. Og Guds husfolk, eller Guds husholdning om du vil, det betyr at vi hører hjemme i Guds hus. For vi er alle Guds barn, og jeg vet ikke, jeg har snakket om dette her når jeg så på Fader vår, men vi sier jo av og til det at, vi er alle Guds barn, og da snakker de om hele jorden, men åndelig sett så har vi enten Gud til far, eller vi har djevelen til far. Og de som har Gud til far, som er adoptert inn i hans familie, som har kommet inn gjennom Jesus til å bli et barn av Gud. Det vil si altså en troende, en frelst, en regenerert person.
de er Guds barn, og de hører sammen, og både jøder og hedninger er forent i Guds familie. Og så er det da det tredje. Vi er forent i Guds tempel. Vi leser det i vers 20-21. Og dette høres kanskje litt rart ut, men vi bygger på et grunnlag, og det står at det er profetene og apostlene. Hva har profetene og apostlene gitt oss? Jo, de har gitt oss Bibelen. De har gitt oss skriftene. Så grunnlaget vårt er faktisk Bibelen. Og så er hjørnestenen, det er jo Jesus selv. Jesaja kapittel 28 og vers 16 står det. Derfor sier Herren Gud dette. Se, jeg legger en stein til grunnvoll på Sion. En prøvd stein, en kostbar hjørnestein, en fast grunnvoll. Den som tror haster ikke. Så Gud har lagt en hjørnestein der, og vi vet jo det at det her er Jesus. Jesus snakket jo om dette i Matteus kapittel 21. Jeg leser vers 42 og 43 der. Jesus sier til dem, har dere aldri lest i skriftene, steinen som bygningsmennene forkastet er blitt hovedhjørnesten. Dette var Herrens verk, og det er underfullt i våre øyne. Derfor sier jeg til dere, Guds rike skal bli tatt fra dere og gitt til et folk som bærer rikets frukter. Nå snakker han her om hedningene igjen. Men hjørnesteinen, hovedhjørnesteinen, måtte være sterk nok til å bære hele bygningen. Og han måtte legges veldig presis. Og det er Jesus. Han er presis. Han har gjort presis det verket som han kom for å gjøre. Og dette, altså menigheten, det er jo det vi snakker om her i Efeserbrevet, sant? Vi snakker om menigheten, vi snakker om de troende, og vi er altså alle Kristi bygning, og alle tilhører vi han, og i Kristus da, så er jo kirken, eller menigheten, perfekt og uten lyte. Fremdeles i Efeserbrevet, men kapittel 5, og vers 27, så står det for at han kunne føre den fram for seg selv som en herlig menighet uten flekk eller rynke eller noe slikt, men at den skulle være hellig og uten feil. Og så står det i vers 21, tilbake i Efeserne 2 da, at bygningen vokser. Det er fordi at det blir flere kristne for hver dag som går. Hver dag som går så er det flere som blir med i denne store flokken som skal være med til himmelen. Er ikke det fantastisk? Og så står det i vers 22, så ser vi igjen treenigheten. I ham blir også dere bygd opp sammen med de andre til en bolig for Gud i ånden. For ham, som jeg sa tidligere, det er Kristus, og så vi blir bygd opp til en bolig for Gud, som er Faderen, og dette skjer gjennom den hellige ånd. Og da får vi da en bolig, eller det som på engelsk blir kalt dwelling, og dette her er snakk om et permanent hjem. Så jeg vet at det var fort og gale, og jeg har mye som jeg har usagt. Men jeg skal jo være ærlig og si det at om jeg hadde snakket i en time, så hadde jeg fremdeles hatt ting som var usagt. Så, men det er uvanlig for meg å gå gjennom så mange vers nå, men neste video så skal jeg forsøke å gå gjennom 13 vers, som er enda flere vers. Og det er da begynnelsen på kapittel 3, og det er da video nummer 8, som jeg kaller mysteriet. Og mysteriet, det vet jo vi nå, det er jo menigheten og dette at hedningene kan bli kristne. Så jeg håper denne videoen har vært interessant for deg, at du har fått kanskje litt ny informasjon her. Men Efeserbrevet er fantastisk, så hør gjerne også på neste video, video nummer 8. Gud være med deg.